Is it Mariah Jackson? Hei sånn, mitt navn er Mikael, og jeg er velkommen tilbake til en helt ny video. I dag er jeg faktisk med Mathias. Vi har tre forskjellige challenger vi skal gjøre, og ja, den første er å spise så mange Mariekjeks vi kan på ett minutt. Jeg vet ikke hva som er den beste taktikken da. Stopp alle målene, altså. Stopp på den beste, jeg får fortsatt timer. Jeg tror jeg tar 2-2, jeg. Vi har ett minutt, timeren er her. Så ja, er du klar? Ferdig, go! Å, fy faen. Fy faen, Abbe. Oh my god. Hva faen? Det var... Det var umulig. What the fuck? Det var vanskelig en tid. Hva er det mellom det igjen? Ja, ned i alt og hasen opp, tannkjent og... Ok, vi skal prøve en gang til på grunn av at vi var så veldig dårlige. Så vi prøver en gang til. Klar, ferdig, gå! Wop, wop, wop! Nei! Klart 4, men du da, jeg klart 3. Akkurat 3. Der kom han ned. Det var bedre enn i sted, det var jeg. Han klart 4, var det? 4. Nesten 5 da. Nesten 5 på den siste. Jeg har klart 3 på den siste. Så ja. Vi kan egentlig gå videre til neste challenge. Det er også en spise-challenge. Som er... En hel berlinebolle så fort som mulig. Uten å slikke seg på mor. Og uten eier. Veiens rekorden er på 28 sekunder av Ollie White. Nei, ikke helt rett, Mikael. Verdensrekorden er egentlig på 28 sekunder. Nei, 28 sekunder. Verdensrekorden er på 11 sekunder, så ikke helt rett der. Det er en annen dude som har den, jeg vet ikke akkurat hvem. Men jeg så det på Guinness World Records side, så ja. Men just so you know, det er 11 sekunder, ikke 28 sekunder som jeg sier i videoen. Så ja. 1 og 1. Du var først. Ok, jeg begynner, og... Jeg har... Altså, jeg kommer til å ta den så fort som mulig, men... Jeg skal prøve verdensrekorden. Det... Uff, 28 sekunder er jo egentlig ganske fort. Et halvt minutt, ja. Så... Ja. Ok. Ja. Nå skal Mathias følge med på at jeg ikke sleker meg rundt mål. For hvis jeg gjør det, så blir jeg jo diska. Så ja. Klar, ferdig, gå! Nei! Det var masse sudder på det, bare. 28! Nei! Sekunder, eller 53. 28 sekunder. Hvordan går det an? Åh, hoi. Når du får bringebær på leppa, da sliter du, altså. Stå. Ok, han skal slå 52,94. Og ja, så det... Han har ganske mye større munn i meg, så han får kanskje rir hele den i kjeften. Så, men er du klar? Nei. Nei, ikke nei. Ja, klar, ferdig, gå! Oh my god! Åh! Nei, jeg slikker! Nei! Nei! Akkurat! Det var 32 sekunder, men med slikk akkurat i det siste sekundet. Nei! Det er mulig! Det var sånn, det kunne vært 2 sekunder bak rekorden. Det var så close, og så bare... Nei! Skal vi prøve en til? Ja! Ok, vi prøver en gang til, og jeg skal prøve å slå 53 som var meg da. Ja, så... Klar, ferdig, gå! Oi, oi, oi! 37, 57, det er bra da! Uff!
Det var... Jeg fikk så mye mor. Ja, så nærmest da. Det var veldig close, det var veldig close. Klar. Ferdig. Okay. Klar. Ferdig. Gå. Det var bra. Ikke slik da, ikke slik. Klarer jeg ikke med. Jeg klarer jo ikke med. Og... Oh my god! Det var sykt. 2776. Det... Oh. Ja, Berlinebolle er helt oppover til halsen. Ok, Mathias fikk 2776. Det er 10 sekunder bedre enn meg, faktisk. Ok, vi har én challenge igjen, og det, da må vi endre litt av en ting. På grunn av at det er en... At du skal skrive en setning så fort som mulig med nesa i. Så... ja. Vi skal fikse litt, og så kommer vi tilbake. Da skal Mathias skrive den setningen her. Guinness World Record has... Nei. Have challenged me to type this sentence using my nose in the fastest time. Og verdensrekorden er på 46 sekunder. Så Mathias skal prøve å slå inn. Vi har ikke gjort det før, så vi vet ikke hvor lang tid det tar. Ja, jeg kommer til å sitte her da, for i tilfelle Mathias trenger å vite hva setningen er, så kan jeg si den til en. Så vi kan egentlig starte når du er klar. Klar, ferdig, gå! Hvorfor er du? Nei. To siden. Hæ? To siden. Tilbake med backspace. Det var bra. 1.22. Han fikk 1.22. Og så ja, det er litt bak verdensrekorden. Ikke så veldig mye, det er 40 sekunder. Ok, da er det min tur. Og ja. Er du klar? Jep. Klar, ferdig, gå! Gunnes. Nei, fuck. One eternity later. 2.20. Det var meg helt med en minutt. Ok, jeg fikk en god del lengre tid enn Mathias. Et minutt. Takk for at du fikk være med. Så... Sammen. Da sier jeg tusen takk for at du var med. Jo, takk for det. Så... takk for det. Du var med på videoen her. Jo, nei. Så sier jeg tusen takk til Mathias som var... Nei, faen, nå får jeg ta den her. Jo, takk for at vi... Så sier jeg tusen takk til Mathias som var med på videoen her. Jo, bare hyggelig. Så håper jeg å sjekke ut linkene til Mathias i beskrivelsen, og så snakkes vi med en video. Det her var mulig å se. Ha det bra.